Hva skjer da? Hjemmelag lager Lillestrøm 4-1. Nå har vi 16 dager. Nå har vi alle lagene her. Og Lillestrøm har vi hatt før, håper jeg. Det må vi ha siden det er 16 dager. Første lag i Molde, ikke det, Vålerenga, Haugesund, Lillestrøm. Der fant vi likhet. Hopp ut i Elite 4. Er 4 større enn 16? Niks. Lag 4, forhåpentligvis Lillestrøm. De har 1 poeng fra før, og nå skal de få 3 poeng til. Da har de fått 4 poeng. Så når vi har kjørt hele greia her, vi kan ta vekk den. Jeg tror nesten setter den stopper der. Da. Når vi har kommet så langt, så har vi forhåpentligvis 16 lag i tabellen. Vi har jo en antall lagvariabel. 16 lag. Og nå skal vi finne ut hvilket som er best. Jeg stopper kjøringen, jeg. Og nå skal jeg finne ut hvem som vant. Så da har vi fått alle lag med poeng. Nå i eget lag. Hvem vant? Det har vi gjort før. Jeg skal finne den som og så må vi ha en ja, det var en unødvendig også. Nå må jeg gå gjennom alle lagene. Jeg sier at vinnerpoeng er lik 0. Så sier jeg få i lik 1 til antall lag. Det skriver jeg ikke. Antall lag. Gå gjennom alle lagene. If lag sitt i sitt poeng er større enn vinnerpoeng, i så fall så er vinnerpoeng lik lag sitt i sitt poeng. Sånn, det her er finne høyeste, finne laveste vi har gjort 1000 ganger før. Vi starter med en litt pessimistisk antagelse, at det laget som vant har 0 poeng, og så for hvert nytt lag så ser vi, du, har det laget her mer poeng enn det vi har satt som vinner til nå, i så fall så endrer vi. Og vinnerlag er selvfølgelig da i. De har indeksen i. Vi kan selvfølgelig huske navnet på laget, men vi kan like godt huske indeksen. Og så kan vi skrive ut lag og lag av i sitt navn og vant, eller leder serien kan vi si, for vi har jo ikke alle kampene, med og lag av i sitt poeng. Og det er en verdi, og så må vi fortelle at det er poeng. Og så får vi sånn, ja. Nei, uff. Sånn. Da blir det stående lag.
Atlant navn her leder serien med et antal poeng. Bortsett fra, det skal selvfølgelig ikke stå i her. Det skal ta vinnerlag. Da kan vi kjøre på nytt igjen og se om det her virker. Save. Jeg må lese den på nytt igjen, for hver gang jeg går over i debug-modus, så blir alt nullstilt. Så sannsynligvis burde denne lagtabellen blitt automatisk kalt. Skal vi gjøre det, så slipper vi å glemme oss å kalle den. Da lager jeg private sub. Lagtabell. Les inn. Kamper bør det hete. Og så kaller jeg den automatisk her, og jeg må også kalle den her oppe. Ellers så glemmer vi det en gang. Det er selvfølgelig. Da blir det automatisk lest inn før vi starter. Ja, det der skulle gå bra, og da kan vi ta vekk den her litt toskete knappen der. Vi har gjort rett nå. Ok. Lag Molde leder serien med 53 poeng. Jeg tror ikke vi fikk ikke med oss siste helg, så det stemmer vel det da. Hva har han gjort da? Jo, først har vi lest inn 176 kamper fra tabellresultater og inn til RAE-kamper. Og så har vi gått gjennom RAE-kamper. Så har vi lagt inn på hvert nytt lag har vi lagt inn i tabellet vårt. Og så har vi lagt inn poeng for lagene. Hvis laget finnes fra før, så har vi økt poengene. Og vi endte opp med 16 lag, som høres veldig fornuftig ut. Og så har vi gått gjennom RAE-lag for å finne ut hvem som har mest poeng. Og da har vi sikkert holdt på langt over tiden. Vi tar pause til 17:30. Og så skal vi ta det siste spørsmålet. Hvilket lag tapte serien, eller hvilket lag ligger dårligst andre, siden vi ikke er ferdig med serien. Og så skal vi kjøre det her sakte en gang gjennom, og så skal vi se hva som egentlig skjer. Yes, så pause til 17:30. Hvor flink jeg er blitt med denne her nå, altså.